Hei, jeg håper alt går bra med dere. For dere nye, jeg heter Trauma. For dere gamle, velkommen tilbake. I dag så tenkte jeg å gjøre en... Det er jo en challenge, det er jo en challenge. Jeg har sett den gående rundt masse amerikanske youtubere. Det er, for dem så er det mer som Sephora da, at de sminker seg med produkter som har fått best top rating hos Sephora. Men jeg har ikke sett at noen har gjort dette med vår Sephora, som er Kix. Og altså, da tenkte jeg at det er morsomt. Det er alltid morsomt med challenges som er litt, som litt mer hjemme. Så tenkte jeg, ja, jeg har ikke sett noen andre norske youtubere gjøre det. Lage en tutorial hvor de sminker seg med produkter som har fått 5 av 5 stjerner på Kix. Da tenkte jeg, det her blir morsomt for meg. Og jeg håper at andre youtubere hopper på og gjør denne challengen. Jeg tror det kan være veldig morsomt å se hvordan man liksom tolker de forskjellige produktene som har fått 5 av 5 stjerner fra Kix, og hvordan man bruker det. Så jeg skal også bare si at for noen av dere så får dere ikke beskjed når YouTube-videoene mine har kommet ut. Så hvis du trykker på den der bjellen, så kan du få en, så får du liksom en pling da, en notification hver gang jeg legger ut en YouTube-video, hvis ikke du får dette fra før, eller hvis ikke du har plinget fra før, eller hvis ikke du liksom får YouTube-videoene mine på mail. Fordi jeg tror det er veldig kjedelig for meg og for dere, i hvert fall hvis dere velger å subscribe til kanalen min, at dere ikke får beskjed når jeg har lagt ut videoer. Og for meg så synes jeg det er gøy at det er så mange av dere som vil få sett videoene mine. Hvis du vil se hvordan jeg gjorde denne looken her, så følg med nå. Først skal jeg prime huden. Jeg skal gå inn med Giorgio Armani sin Master UV Skin Defense Primer. Og dette var en primer som jeg ble... Når jeg så den, så ble jeg faktisk ikke overrasket over at den har fått 5 av 5 stjerner. Men jeg ble ganske overrasket over at det andre av mine favorittprimer ikke var der. Men jeg skjønner veldig godt hvorfor denne har fått 5 av 5 stjerner på Kix. Den er utrolig bra. Det er en veldig god primer. Når du legger den på huden, så beskytter den huden fordi den inneholder SPF. Og det er ikke så mange primer der ute egentlig. Nå som jeg tenker på det, som gjør det. Jeg synes det er så bra med en primer som inneholder SPF. Hvis du da ikke bruker en foundation som inneholder SPF, så har du det her. Og jeg tror ikke det er mange primer der ute som inneholder SPF 50. Det er helt amazing. Så denne er egentlig en av de, selv om jeg synes den er amazing. Så liker jeg å spare denne primeren til sommeren når det virkelig er varmt. Sånn at jeg vet at jeg har ekstra beskyttelse. Og ja, dette er bare en veldig god primer som er med på å jevne ut huden og gjør at sminken holder seg lenger og ser bedre ut. Du kan se at primeren er hvit når du påfører den, men du kan se at den er på en måte... Men du kan se at når jeg smører den ut, så absorberes den inn i huden min. Du kan se at når jeg smører den inn, så absorberes den veldig naturlig inn i huden min, uten å liksom... Uten at det ser hvit ut, uten at det ser grå ut. Nå er det på tide med foundation. To av de var Bobbi Brown sin skin foundation stick. Og CoverFX sin natural finish all free foundation. Synes... Begge disse to foundationene er helt herlige. Jeg synes de legger seg så utrolig fint på huden. Men jeg er litt usikker på hvem av de jeg skal bruke i dag. Jeg tror jeg skal gå inn med CoverFX sin. Og jeg bruker fargen G90. Ser dere, det er en veldig fin og god foundation. Det jeg liker så godt med denne foundationen her, er at den ikke minst er oljefri, som gjør at du ikke produserer ekstra mye oljer. Men jeg synes at den legger seg så naturlig og fint i ansikt. Over til concealer. Jeg elsker denne concealeren. Det er Bare Minerals sin Bare Skin Concealer. Det eneste jeg synes er negativt med den concealeren er at den bare finnes i sånn 5 farger, kanskje 6. Det er ikke bra, så Bare Minerals, please, utvid denne serien. For en helt fantastisk concealer, jeg synes den legger seg så utrolig godt i ansiktet. Den liksom, den bare gjør den concealer virkelig skal gjøre. Den skal ha den concealer uten å måtte legge seg i poren i linjen i ansiktet, og den holder seg veldig godt. Det er en dyrere concealer, men jeg synes den har vært å splurge på en eller annen gang. Jeg synes alle...
burde prøve den genseren i hvert fall en gang. En gang. Splurge en gang. For genseren skal jeg gå inn med fargen Dark to Deep. Og et annet produkt som har fått 5 av 5 stjerner på Kix. Selvfølgelig Beauty Blender. Åh. Både den vanlige rosa Beauty Blenderen og Beauty Blender Pro, som er det svarte som jeg skal bruke i dag. Jeg elsker Beauty Blenderen. Jeg synes den har vært med på å revolusjonere hvordan jeg sminker meg. Jeg synes den liksom har, den gjør at sminken legger seg bedre, holder seg bedre på plass og holder hele dagen. Den bare... We're good friends. Og som sagt, husk å alltid bruke den damp. Og husk at du skal dabbe når du påfører den. At produktet setter seg bedre og ikke liksom dra. Nå skal jeg bruke et produkt jeg aldri har brukt før. Jeg har hatt den i skuffen en stund, men jeg har liksom aldri bare brukt den. I dag skal jeg gå inn med Giorgio Armani sin High Precision Retouch Concealer. Hørt mye bra om den, aldri prøvd den. Dette er farge nummer 3, og den skal jeg bruke til highlightet. Og som sagt, når jeg så den, hadde fått 5 av 5 stjerner, så tenkte jeg, trauma. Hvorfor har du ikke brukt den før, når du har den i skuffen? Jo, en del av det er også at dette er også en concealer som ikke har så bra fargeutvalg. Hvis jeg husker riktig, så tror jeg de kanskje har 6 farger, eller 7 farger, eller 8 farger rundt om i verden. Og så tror jeg Norge bare har 4 farger. Norge har bare tatt inn 4 farger. Ja, så da er farge 3 som jeg skal bruke til highlightet. Håper det ikke ser helt crazy ut. La oss gå inn med den i dag. De kaller den High Precision, og det er sikkert også derfor den har en sånn liten applikator. Men jeg er nok litt større fan av litt større applikator. Produktet var veldig lett å jobbe med, blendet seg veldig naturlig inn i concealeren jeg hadde lagt inn fra før. Jeg var redd for at den skulle bli for lys, men det var den ikke helt tatt. Den jobbet skikkelig bra. Wow. Kontorering, så liker jeg jo å gå inn med foundation. Derfor var det perfekt for meg når Bobbi Brown sin Skin Foundation Stick hadde fått 5 av 5 stjerner, for at den jeg liker å konturere med. Konturerer som regel enten med en concealer eller en foundation. Så i dag så skal jeg gå inn med Bobbi Brown sin Skin Foundation Stick i fargen 9. Som sagt, jeg elsker denne foundation. Den er så god å jobbe med, og den legger seg så ekstremt naturlig fint på huden. Bare går med den litt lys igjen fra Armani, bare for å highlighte litt mer. Nå liker jeg faktisk at den har en litt mindre applikator, for det gjør det faktisk mye lettere å legge det mye mer presis. Og jeg legger merke til også at man legger mye mindre produkt av gangen. Å svette ansiktet, og da jeg så at disse to produktene hadde fått 5 av 5 stjerner på Kix, så ble jeg veldig varm og glad inni meg, og det er fordi jeg elsker disse to settingpadderne. Det er Urban Decay sin The Sleek Mattifying Powder. Jeg husker første gang jeg brukte den, så lukte den ikke. Og nå tenker jeg tilbake som trauma. Hvorfor lukte den ikke? Fordi nå elsker jeg den. Et annet produkt er, for dere som følger meg på Insta, og setter masse Insta-tutorials, så er det La Paris sitt Cellular Treatment Translucent Setting Putter. Og det som er så digg, og det som er så kult, og det jeg liker med La Paris, det er at de blander hudpleie med make-up. Setting putter legger seg så naturlig og fint i ansiktet, uten å tørke ut huden. Jeg elsker det så godt. Og jeg liker at det kommer i to forskjellige farger. Nummer 1, som er helt hvit. Så har det denne som er nummer 2, som jeg bruker, som har litt mer farge i seg. Dette produktet synes jeg virkelig fortjener 5 av 5. Dere kan se hvor flawless det legger seg.
Nå er det på tide med pudder. Jeg skal gå inn med Smashbox sin Photo Finish pudder. Jeg liker den veldig godt. Synes også det er veldig bra at den har en stor, at den har en stor variasjon av farger. Jeg bruker fargen 8, og jeg skal også gå inn med Bobbi Brown sin bronzer kost. Og det er en kost som har fått 5 av 5 stjerner. Det pudret legger seg så utrolig flawless og så fint på huden. Nå er det på tide med blush. Jeg synes det er så morsomt at vi liker så mye av de samme tingene. Alle disse tre blushene er blusher jeg synes er helt fantastiske. Så er Anastasia Beverly Hills sin blush trio. Oh my god! Jeg synes disse fargene er amazing. Det er alle de andre fargene også. Men denne her spesielt er superpigmentert. Så en av de negative tingene jeg har å si om Anastasia sin er den faktisk er alt for pigmentert. At jeg må liksom passe på før jeg påfører sånn at det ikke blir too much. You're looking at a winner, winner. Duser av overflødig. Nå skal jeg gå inn med pudderkosten min og bare duse ut. Nesten ferdig med basesminken. Nå er det på tide med highlight. Et av produktene var Anastasia sitt glow kit som heter Sugar. Jeg liker highlight fra Anastasia. Jeg synes de legger seg veldig fint på huden. Holder lenge. Gir deg virkelig en highlight noen flik. Det eneste jeg ikke føler med sugarpaletten er at den er... Jeg føler ikke at den har beregnet folk til med min hudtone. Den eneste fargen jeg synes egentlig funker ganske fint etter å ha lekt mye mer med paletten. Til bryn så lo jeg egentlig når jeg så at den har satt 5 av 5 stjerner av Kiks. For jeg har blitt hekta på den og brukt den nesten hele tiden, den siste tiden. Det er Bobbi Brown sin brow kit i fargen grey slash black eller mink. Så går jeg med den mørkeste fargen. Nå er øynene mine ferdig, og det er looking poppin. Sjokkerende nok så hadde ingen av øyeskyggeplanene fått 5 av 5 stjerner. Så jeg skal bare prime øyelokket mitt med en concealer. Nå er det på tide med øyenskygge, og når jeg skulle finne en øyenskyggepalett å bruke takk, så var jeg veldig overrasket. Mange av mine favorittpaletter var ikke der. Mange av de hadde fått 4 av 5 stjerner, ikke 5 av 5. Så det var overraskende. En palett jeg synes er veldig fin, men som jeg ikke har brukt så mye, er Linda Hallberg sin Infinity Palette. Jeg er litt usikker på hva slags look jeg skal gå for i dag. Jeg har jo begynt på litt rosa. Så jeg vurderer egentlig bare å fortsette der. Men jeg skal sette øyelokket mitt med den fargen der. Og så skal jeg gå over med den fargen der. Jeg har faktisk aldri brukt den fargen fra paletten. Jeg ble veldig overrasket over hvor sheer den rosa fargen var. Jeg trodde den var litt mørkere. Så da dabber jeg det på øyelokket for å bygge opp intensiteten fortere. Jeg hadde bestemt meg for å gå for litt mer sånn rosa lokk, men jeg tror egentlig ikke det skjer i dag. Fordi skyggene var litt sånn, ja, var ikke helt som jeg trodde. Jeg har fått den rosa fargen. Så i dag skal jeg gå inn med Smashbox sin Photo Edit Eyeshadow Trio i fargen Nude Pick Deep. Sånn ser den ut, og jeg elsker at den måtte se ut som en kameralinse. Den har også fått 5 av 5 stjerner på Kiks. Skal gå inn med den fargen der, som heter In The Mood, og legge den i globalen. Nå skal jeg gå inn med min favoritt dusekost out of all time, så den har også fått 5 av 5 stjerner for Kiks. Og det er Bobbi Brown sin Eye Blender. Og bare duse ut overgangen. Jeg
Jeg elsker glitterlinerne til Urban Decay, og det overrasker meg ikke at vi begge, alle elsker de. Jeg skal gå inn med fargen Grinder og legge den på øyelokket. Vi går inn med Spectre fra Urban Decay sin Moondance-palett. Skal gå over med enda mer glitter. Fordi jeg er ekstra, skal jeg gå inn med Urban Decay glitter som heter Distortion. Så skal jeg gå over med den rosa fargen fra Linda Hallberg-paletten, bare for å gjøre overgangen litt smoothere. Nå er det på tide med en annen eyeliner som virkelig fortjener 5 av 5 stjerner, og det er Bobbi Brown sin Black is Black liner. Den er virkelig en svart liner. Legger seg så fint på øyelokket, holder lenge, og du kan selv velge om du har lyst til å gå for en tynn eller tykk strek. På tide med mascara, og der var det Maybelline sin Big Shot Colossal Mascara, som var nummer uno, og jeg elsker den mascaraen. Jeg synes den gir vippene mine lengde, holder lenge, og bare gir meg en sånn fin look. Så I'm not surprised. Og mascara som også hadde kommet helt til topp, så var YSL Beauty sin Vinyl Couture Mascara. Se på den, så fin! Og den skal jeg bruke under øynene på de nedre vippene mine. Og jeg har den rosa fargen. Jeg synes det er en god mascara, fin applikator, lett å påføre. Jeg synes det er veldig morsomt at YSL, av alle merker, kom ut med en serie med fargerike mascaraer. Det synes jeg er så kult. Ingen av vippene til Kix har fått 5 av 5 stjerner, så da skal jeg gå og ta på vipper, og så ses vi snart. Nå har jeg tatt på vipper, og jeg har gått inn med litt mer eyeliner. Litt tykkere, litt mer wing. Nå har jeg lyst til å legge noe på våtkanten og gå inn med Bobbi Brown sin Baddest Black og bare legge det litt på våt. Nå skal jeg bare gå og legge enda litt mer glitter. Nå er det på tide med lepper. Jeg fikk ikke sjokk over at dette produktet har fått 5 av 5 stjerner, fordi det er amazing. Urban Decay sin lipliner, jeg synes de er så gode. Du kan bruke de uten å liksom legge noe over. Jeg synes de er kremte, jeg synes ikke de tørket leppene, og jeg liker at de har liksom en stor variasjon av farger. Du kan få kjøpt svart, blå, lilla, masse. Nå skal jeg gå inn og line leppene med 1903, som er en nude farget lipliner. Når det kommer til leppestift, er jeg faktisk sjokkert over at noen av mine favorittleppestifter ikke var 5 av 5, liksom. Jeg ble helt sånn, what? Men når jeg så hvem av de som var det, så tenkte jeg, ok, det overrasker meg ikke. Fordi selv om de på en måte ikke blir snakket så mye om på internett hvertfall, så har Giorgio Armani Beauty helt fantastiske leppestifter. Alle leppestiftene deres hadde fått 5 av 5 stjerner på Kix. Det er veldig bra jobba. I dag så skal jeg bruke Rouge de Armani Sheers i fargen 205, som dere kan se er en mer sånn klassisk nude farge. Og jeg elsker packagingen til Armani. Den er så sleek og så elegant, bare liksom, damn. Og ser dere hvor pigmentert den leppestiften er, og det er liksom en sheer. Så det er med jeg elsker den, og jeg elsker at den måtte ha en glossy finish, for da gir den leppene mine veldig mye fukt, og dere kan måtte se hvor lett den gleier på leppene. Overraskende nok, så er det ingen av setting sprayene eller fixing sprayene fått 5 av 5 stjerner. Mange av dem har fått 4, men ingen har fått 5. Det overrasket meg. Dette var min sminke meg med produkter som har fått 5 av 5 stjerner på Kix Makeup Tutorial. Synes det var en morsom video å lage. Kanskje jeg lager en til, bør jeg si at jeg sminker meg med produkter som har fått 1 stjerne på Kix.
Hva synes dere om det? Hvis det er noe dere synes har vært morsomt, gi meg en tommel opp, legg inn en kommentar, og disse produktene jeg har brukt som har fått 5 av 5 stjerner, er noen av de dere elsker, eller noen av de dere misliker sterkt. Denne videoen, gi meg en tommel opp, legg inn en hyggelig kommentar, subscribe til kanalen min. Tusen takk for at du så på, så ses vi snart. Ha en strålende uke, og en god påske, og kos dere så mye av den tiden dere har igjen i påskeferien. Vi snakkes snart. Ha det!